Hei, og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så har jeg med meg... Sofia! Og som dere sikkert så litt i forrige video, så har hun overnatt hos oss i dag. Og så skal meg og Sofia i Kongeparken! Så jeg tenkte dere skulle få være med på det. Så vi bare starter dagen! Da har vi kommet inn i parken. Der er noen viktig vær til deg, og det skal bli sånn 24-25 grader. Så vi måtte bare ta en sånn liten stopp og smøre oss. Men nå har vi tenkt at vi skal gå til Bobban først, for den blir jo alltid så full av. Så vi tenkte vi tar det først, og så får dere følge med. Hjem igjen fra Kongeparken, og vi skal på alle bada. Der er 27 grader ute, det er bare vittig varmt. Og så får vi snart gjester, men frem til de kommer, så skal Sofia være her og bade med meg. Da er det dagen etter. Vi hadde jo gjester i går, det var veldig kjekt. Det ble ikke egentlig så veldig sent, men Niklas ble litt dårlig, så derfor så har vi ikke startet dagen før nå. Nå er klokka 4. Han fikk komme seg på jobb. Og jeg har vært og hentet 3 pakker, en fra Nelly, en fra Zalando til meg, og en fra Zalando til Niklas. Og så venter jeg fortsatt på en til fra Zalando. Men jeg tenker jeg skal vise dem til dere når jeg kommer hjem. Nå skal jeg bare inn på butikken kjapt, og så har jeg sånn brynstime nå om sånn 10 minutter. Så ja, så jeg skal sitte det. Da var jeg back, og jeg har fikset bryner, som dere ser. Jeg prøver å gå mest mulig med... Den brunnen, den er hemmøya her. Men det begynner å gi seg. Det var mye verre tidligere. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle ta en liten unboxing. Første bakken er fra Zalando. Skal vi se. Jeg vet at jeg får en annen bakke fra Zalando. Jeg bestilte litt, men jeg får den litt senere. Så vi får bare se hva som er oppi her, for jeg er litt usikker på hva som kommer i pakket på en måte. Jeg fikk i hvert fall den jeg kunne med. Ok, så første tingen jeg har bestilt er da denne her. Det er da en slags dongeri kjole. Så stikk den ut med litt korte armer. Sånn sykt deilig stoff. Så den skal jeg prøve på etterpå. Og så, neste ting er dette. Noen ganger i hvert fall. Ja, det er bukseselen. Jeg kjøpte en sånn slags buksekjole, eller sånn snekkerkjole. I stedet for å snekke buksa, så ble det snekkerkjole. Så sånn ut. Og inni denne, så tenker jeg at det er jo kult med sånn T-skjorte-tokker.
Da bestilte jeg en sånn T-skjorte-topp fra Even & Odds, eller Even & Odd, i svart, med sånne småfrynser her på siden, jeg vet ikke om dere klarer å se det. Og så bestilte jeg også en helt like, bare i kvit, sånn at jeg kunne ha unna. Vi ser. Den ser da sånn ut. Sånn. Så den er helt like med sånn frunser på siden. Og så siste tingen fra Adidas, nei, fra Adidas fra Zalando, er da en Adidas tights. Da er den bare, oi, den var deilig stoffe. En vanlig sånn Adidas tights. Til vanlig hverdagsbruk med sånn stretchy, den var veldig deilig stoffe, så jeg håper den sitter bra på. Jeg mangler da en t-skjorte og en slags kjole, men det kommer nok i en annen pakke. Det er fra Niklas sin, og så har jeg en til, og det er da fra Nelly. Første tingen ser ut som det er en topp, skal vi se. Det var en hvite søde topp. En type sånn blonde topp, veldig sommerslig, for den er veldig tynne. Så den skal jeg også prøve etterpå. Og så er det noe svart opp her, har ikke egentlig helt enig fra det. Jeg husker ikke alt jeg bestilte, så jeg bestilte det litt sånn på kvellingen, når jeg skulle legge meg. Skal vi se, hva heter den, ja? Det er også en sånn topp, eller genser, med sånne kule armer. Den så veldig kul ut. Så har jeg bestilt et kjørt. Det er sånn beige-aktig, med knapper fremme. Og et veldig sånn kult stoff. Ser sånn ut. Så det håper jeg sitter fint på. Og så tenker jeg at med den hvite toppen, den nye toppen der, eller noen av de toppene jeg kjøpte i forrige, ser bra ut. Så har jeg selvfølgelig bestilt to kjørt til. Et i ganske mørk gulfarge. Jeg har egentlig fått litt sånn dillo på kjørt. Og siden jeg ikke har så mye kjørt, tenkte jeg at det kan jeg nok kjøpe. Det ser da sånn ut. Det er et gult dongeri kjørt. Så vanvittig kult ut, så jeg håper det er like kult på. Neste kjørt er mer sånn kremkvitt, kan man egentlig kalle det. Og det også er i sånn dongeri. Og der ser det sånn ut. Så sykt nice ut. Og så håper jeg at dette blir fint, sånn at dette er noe jeg kan ha med meg når jeg skal til Kristiansand nå på søndag. Siste jeg har bestilt fra Nelly er noen sko. De ser da sånn ut. Så klar ser de igjen. De er sånn rosa, sommerslige med liten hæl. Så jeg håper de passer. Men som sagt, nå skal jeg prøve tingene, og så snakkes vi. Ha det da! Da er det en ny dag, og jeg holder på å gjøre klart til vi skal reise til Kristiansand. Vi skal ha en natt i bilen, så derfor så har jeg begynt å gjøre klart. Jeg la en overmadrasse i bilen. Flaks at vi har svære bil, så vi får plass til overmadrasse inni. Så her skal altså meg, Niklas og Max ligge. En natt bare, heldigvis. Frem til vi får hytter, for den var ikke ledig for søndagen, men fra mandagen. Så det skal sikkert gå fint. Så nå skal jeg bare pakke videre inn i. Har vasket litt klær, ryddet opp litt ute. Og holder på å skal rydde opp panten. Har pakket litt til Max. Det er litt Maxine. Og så har jeg gjort klart at broren min skal sove her. Så holder på å støvsuge og rydde gjestrommet og ta på sengtøy. Så må jeg bare rydde rotet hans. Og så er det å rydde bad litt. Der har jeg bare hengt opp noen klær som jeg akkurat tok ut. Og så er det å rydde kjøkkenet ferdig. Nå flytter jeg fryseren inn igjen her. Har renset akvariumet. Og så er det rommet som ser ut som en bombe.
Så dere skal få se hvordan det ser ut etterpå, når det blir ryddig. Så ja. Jeg skal som sagt å gjøre klart. Jeg har nå rullet sammen madrasser til inni her. Tatt opp setet, for vi skal ha Max inni. Han har jo helt panikk for at vi skal reise fra han, så kan jeg ikke ha undret på noe inni her, så har han hoppet inn i bagasjerommet. Sånn er det, Max. Du skal få være med. Du skal få være med. Slapp av. Du. Slapp av. Du skal få være med. Du. Livredd han ikke skal få være med. Så hver gang når jeg skal i bilen eller noe sånt, og åpne bagasjerommet, så hopper han inn med en gang, for han synes det er så kjekt å være med i bilen. Så vi har vært heldige så langt med at han er glad i bil, så har aldri vært et problem med bil, så jeg håper det skal gå greit å kjøre til Kristiansand også. Vi har jo kjørt gode stykker med han, uten problemer, sånn at du sier det eller andre plasser også, så jeg tror det skal gå veldig fint. Da nærmer vi endelig ferdig i denne ryddeprosessen. Det er bare noe jeg må gå og pante opp butikken og etterpå. Ellers så har jeg fått rydda her, og jeg har fått rydda rommet her. Niklas skal rydda det der, for det er ting han skal ha med seg. Nye pakken fra i går, og litt sånne ting. Og så har jeg rydda her inne. Endelig er det Shinings igjen. Jeg tenkte jeg måtte ta frem legget den her nå som skal reise, for hun blir ganske sånn, hva skal man si, depressed når jeg reiser vekk. Hun er veldig knyttet til meg, så da er det greit å ha noe som hun liksom veldig glad i. Ja, så har jeg gjort det her, som dere ser. Og jeg har renset akvariumet. Ja, jeg har nygjort det som skal gjøres. Der er det ikke så mye mer. Rommet har jeg enda ikke fått rydda, det skal jeg gjøre noe etterpå, det ser helt bomba ut. Men badet er jeg ferdig med. Så det er rydda og rent og klart. Så ja. Nå venter jeg egentlig bare på at Niklas skal komme hjem. Han har rydda nå klokka 6, så han er sikkert øyeblikk hjemme. Jeg har ikke gjort en skit i dag uten å rydde og skal og bare gjøre sånne ting. Jeg har ikke fått stelt meg engang, altså. Ja. Jeg har ikke fått børste hår engang. Så ja, så jeg gleder meg til å bli ferdig, og så få roa ned kvelden hjemme. Også en liten tur innom butikken, og så tenker jeg at jeg må ta meg en liten ekstra tur med Max. Jeg har jo selvfølgelig vært ute med han 2 eller 3 ganger mens jeg har liksom holdt på rydda. Men jeg tenker jeg må ta en litt lengre tur, så da skal jeg gjøre det etterpå. Så vi snakkes i morgen. I morgen reiser meg, men jeg tenker det blir en egen vlogg, så jeg håper du likte videoen, og vet du litt, så ikke glemmer meg en tommel opp, og ikke glemmer å abonner på kanalen min, og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det da!